Dette er vår opprinnelse. Vår historie har ført oss dit vi er. Vi er her for de små drømmene og de store mulighetene. 180 år med erfaring har gjort oss kunnskapsrike. Noen som kjenner deg. Noen du kan stole på. For oss er nærhet det viktigste. Vi skal alltid være der. Med dyktige folk som ser deg. Der du bor. I medgang. Og ikke minst i motgang. Skue Sparebank. Vi bryr oss om folk.